Folk fortalte meg at det ikke skulle være mulig å ta alle 2000-meterstoppene på en sesong. Det med 2000-meterstopper i Norge har en veldig lang historie. De fleste som samler på det har et mål om å kanskje klare dette i løpet av et helt liv. Jeg hadde litt lyst til å prøve å gjøre det på en sommer. Det var ingen som hadde vært i nærheten tidligere. Og den gamle rekorden var på 350 dager, og han trengte 2 forsøk. Jeg har alltid tenkt at problemer er til for å løses, og når det kommer til ekspedisjoner, så er det ikke umulig, fordi folk sier at det er mulig. Jeg startet i Rondane, og jeg husker det godt at jeg kom til toppen. Da sitter vi på første toppen av 377. Jeg har begynt å angre litt på at jeg må gå så sykt mye bakke, for dette er tungt. Og det var litt sånn frihetsfølelse at nå er man i gang, nå er eventyret i gang, nå er det bare å kjøre på alt man kan. Dag 1. Ferdig. Ja, akkurat nå er det litt sånn... Ja, man er litt lei på en måte, og vanvittig sliten. Jeg har også vært nedpå i dag, så se her, så er det... Begge knærne er tatt. Det var så brutalt tungt, og mye tyngre enn hva jeg hadde sett for meg. Og første dagen i Jotunheimen så skulle jeg gå en rygg som er rimelig luftig, egentlig. Det er Uradalsryggen. Og den er snødekt. Det er skikkelig skiftende vær. Og jeg skjønner at her kommer vi oss ikke opp på toppen. Vi må snu noen 100 høydemeter fra. Og da sier jeg til han her med at jeg vet ikke om dette går, jeg vet ikke om jeg har motivasjonen. Akkurat der og da så hadde jeg mest lyst til å bare reise hjem og legge meg på sofaen. Det var det som fristet. Men så sa jeg at jeg må prøve å finne gleden i hver enkelt tur, og bare ha det morsomt. Så jeg skjønner jo godt at folk sier at dette her skal være mulig, det skal ikke gå an. Og så begynte jeg bare å pushe hardere, og det gikk liksom 7 dager da, og så begynte kroppen å komme inn i det. Jeg begynte å få skikkelig fremgang, og tok topp etter topp. Jeg husker spesielt ett øyeblikk fra turen hvor hele turen holdt på å falle i grus. Jeg hadde gått cirka 140 topper på det punktet, og så begynte jeg å få så vondt i beinet. Jeg klarte ikke å strekke ut foten, rett og slett. Og kan du ikke strekke ut foten, så sier det seg selv at du ikke klarer å ta 220 topper til. Og jeg tok en hviledag. Det var utrolig dårlig vær. Og første dagen hvor jeg skulle teste beina igjen da, etter den hviledagen, så endte jeg med å gå en utrolig tøff tur, og vi endte med å gå 3,5, nesten 4000 høydemeter, over 40 kilometer på en dag. Vi klatret, vi gikk på bre. Og sitte da på kvelden og se utover solnedgangen på siste toppen, og kjenner du at kneet funker faktisk godt. Da begynte det å gå for meg at dette prosjektet kunne kanskje lykkes. Begynner å nærme meg halvveis, og dette har gått på en måneds tid. Det er over all forventning, og da begynte faktisk kritikerne å sende melding om at jeg er overrasket at du har klart å ta så mange topper. Og de begynte kanskje å få litt troa på at jeg var kanskje ikke en idiot som hadde prøvd da. Så det ga meg mye motivasjon å bare få de tilbakemeldingene. Det som er litt kritisk med en sånn tur da, er å gjøre de riktige valgene. Og på den ene turen så synes jeg han ene jeg hadde med sa det så utrolig godt at han kom bort til meg og så sa han at Sindre, nå skjønner jeg hvorfor du må ha det aller beste utstyret. For her funker det ikke med noe som funker halvveis. Jeg skjønner nå hva du mener når du sier at du er ikke fornøyd før du har utstyr som du slipper å tenke på. Jeg synes det var litt sånn... Jeg synes det var litt fint når han kunne si at han skjønte hva jeg mente nå, med viktigheten av å ha det beste utstyret, det du kunne stole på. Så nå gjenstår det 15 topper totalt, og ja, det er klart at det kommer til å gå.
Og det er bare helt sjukt, faktisk. Ja, det var ganske spesielt å komme til den siste toppen. Da har vi siste toppen. Noen meter igjen, litt rart. Og der satt den. 377 topper. Det folk sa skulle være helt umulig. Jeg har alltid tenkt at problemer er til for å løses, og når det kommer til ekspedisjoner, så er det ikke et problem eller en ekspedisjon er ikke umulig fordi folk sier at det er mulig.